Faen, hvem som har brukt denne hjelmen her? Klissvått inni, jo! Ja, min også. Brillene. Yeah.
Her, ja. Thank you.
og så det her også. Thank you.
jagger meg sliten, jeg. Begynner å bli fornøyd også, jeg. Du gjør feil. Ja, men det gjør ikke jeg. Nei, men det gjør jeg. Jeg bare ville få frem det på kamera her. Ja, for open mic. Ja. Så du føler du gjør en del feil nå? Ja, jeg føler at nå har gjort mange feil. Ja, jeg gjør jo ikke det. Nei, du, så dessverre er vi to om denne hjemtransporten. Ja. Så da må den... For ellers hadde vel du gitt deg for lenge siden? Da må den sterkeste bøye seg for den svakeste. Ja, så jeg må bøye meg da. Nei, jeg bøyer meg i stedet. Og ja, sånn, ja, men jo, men jeg bøyer meg ved at du vil hjem.